Den gangen var at britene og russerne erkjente sine militære nederlag og trakk seg ut. Lokale ledere ble forhandlingsvillige når de kunne se at nå hadde de utsikt til raskt å bli kvitt de britiske og sovjetiske troppene og samtidig beholde økonomisk støtte fra dem. Da var det mulig å få på plass en ordning. Så trolig er det ikke et svekket Taliban som vil være forhandlingsvillig. Hvis Taliban svekkes militært, vil de holde kampen gående. Det som kan få Taliban til å forhandle reelt, er enten at de vinner en militær seier, eller at de erkjenner at USAs vilje til å fortsette krigen ikke er til stede lenger på grunn av denne tikkende klokka i den amerikanske politiske systemet, og at tilbaketrekningen kommer som følge av innenrikspolitiske forhold i USA og Europa. Altså på grunn av det problemet som blant annet jeg og muligens andre her i salen representerer. Da vil de kunne forhandle ut fra styrke, og da blir det ikke Talibans periferi, men Mullah Omar selv, som sannsynligvis vil være en koordinerende kraft på den andre siden. Og Karzai med sine styrker og svakheter vil kanskje heller enn å være en motpart i forhandlingene bli en slags formidler mellom Taliban-grupperinger og de tadsjikiske og usbekiske lederne som han har samarbeidet så nært med, og dessuten med USA og omkringliggende stater og i samvirke med FN. Og det er kanskje noe av det mest forhåpningsfulle jeg har sett, at Karzai har fått en avstand nå til USA. Besøkt Iran, besøkt Kina, begynte å bli en operatør på den internasjonale scenen som ses som en faktisk afghansk leder, og ikke som en marionette på Vesten. Rashid er også enig i dette. Han sier, og uenig med Miliband, han sier, ifølge gjeldende amerikansk strategi må det amerikanske militæret svekke Taliban før man forhandler med dem. Men det ser han annerledes. Han mener at Taliban for øyeblikket er mektigere enn de var tidligere. De har bygd seg opp, står på høyden av sin makt, og derfor, sier han, er nå det riktige øyeblikket å forhandle med dem. The next few months could offer a critical opportunity to persuade the Taliban that this is the best time to negotiate a settlement because they are at their strongest. Rashid hadde notert seg en ny tone i Talibans uttalelser etter at hemmelige samtaler begynte i regi av Saudi-Arabia og etter initiativ fra Karzai våren 2009, altså for ett år siden. Men nøkkelen ligger i Pakistans aktive deltakelse i slike samtaler, sier Rashid, og pakistanske myndigheter hadde sagt til Rashid at de gjerne ville forhandle nå, ikke om 18 måneder når det likevel står klart at amerikanerne drar. Svakheten ved Rashids resonemang er antagelsen om at Taliban står på høyden av sin makt, eller i hvert fall at de kan bringes til å tro at de står på høyden av sin makt, og at de vil bli svekket fremover. For som jeg sier, altså kynisk og pessimistisk, de trenger trolig en militær seier, eller klare, helt tydelige tegn på at viljen til å føre krigen videre ikke lenger er til stede i USA, og de venter på det før de vil være villige til helt reelle forhandlinger. Så hvis jeg setter meg i Mullah Omars sted, eller i de andre lederne for de forskjellige grupperingene av motstandsfolk, så, eller islamistiske opprøret, så er den mest realistiske strategien nok ikke å forhandle helt foreløpig. Bare prøve ut kontakten, og så gjøre sitt beste for å sikre at USAs opptrapping av krigen mislykkes, slik det ser ut til at det går bra for dem, i håp om at Obama neste år begynner sin tilbaketrekning uansett. Den amerikanske klokken tikker. Og da, når Taliban er blitt ytterligere styrket, vil forholdene kunne ligge til rette for reelle forhandlinger, og det blir forhandlinger der USA kun kan håpe å realisere sine minimumsmål. Et Afghanistan som ikke igjen støtter grupper som organiserer terrorhandlinger mot vestlige mål, og en eller annen form for inkluderende, ikke særlig demokratisk, sterkt desentralisert politisk ordning, som gjør det mulig å avbryte mye av den moderniseringsprosessen Vesten har prøvd å fremme i store deler av Afghanistan, og gjeninnføre i flere områder strenge islamistiske prinsipper. Og et bare noenlunde stabilt, gjennomkorrupt, opiumstyrkende og sterkt kvinneundertrykkende Afghanistan vil bare kunne overleve hvis det fortsatt subsidieres utenfra. Ellers bare fortsetter tragedien. Takk.